那么，哎，klockan är 023. Alltså det betyder det är sent, det är efterläggetid. Jag har ett fly som går klockan 13.30 imorgon, eller idag då, så nu är det midnatt. Jag är sån sköjer. Flyet mitt går 13.30 som betyder att liksom sån, jag vet inte, 2 timmar för det må jag basically vara klar för att dra härifrån. Har jag packat? Jag ska ha med allt. Avsett, ja, du hörte riktigt. Hela setupet mitt ska jag ha med. Allt du ser, så att säga, allt du ser. Den andra där, den ska jag inte ha med. Lite synd egentligen. Jag har 2 collie. Det har jag aldrig haft för. Det är ganska stas att ha 2 collie. Välkommen till 2 collie-klubben. Det är det de kommer att säga till mig på flygplatsen. Hoppas jag i alla fall. Jag ska prova få gjort det. Grejen är, har så mycket att göra. Jag är så stressad. Har du så ont att bo i Norge? Nej. Före jag drar så ska jag filma ett par TikToks. För ja, följ mig på TikTok. Ta så abonnera på kanalen. För hallå, har du inte abonnerat på kanalen? Åh, det är lite dumt. Ta abonnera på kanalen. Jag vill banka pappa min. Okej, folkens, nu får dere behind the scenes, rett og slett, på hvordan jeg filmer en TikTok. Det er jo, ja, litt kleint, egentlig. Det er egentlig bare mobilen, med liksom selfie-kamera, selfie-video. Oi, da blir det mørkt. Det er et problem noen gang, hvis skjermen min, for det er liksom den jeg bruker som lys, egentlig. Jeg har kjøpt et lys, sånn Elgato Keylight. Men jeg kommer ikke i posten, det er en måned siden jeg kjøpte det. Det er håpløst. Det er en annen rant. Men for nå er det det jeg bruker. Mobilen her, inn til skjermen, som også fungerer som lys. Er ikke det superpraktisk? Skål på plass. Knatter, del 5, 6, 7, gudene må vite. Men i dag skal vi få over 100. Ok, så liten update. Jeg er ferdig med å telle smash. Jeg er ferdig med å telle krokodiller og knatter. Jeg har masse greier under her også, men derfor, du ser også her ostepulver på fingrene, og det kommer av at jeg nettopp har telt ja, hvor mange ostepopp som er i en pose. Så noen gang hvis du har lyst til å se kvalitetskontent, sjekk ut TikTok-en. Men et aldri så lite ilandsproblem er jo at når jeg er ferdig med å lage disse videoene, så har jeg jo ikke... Jeg har ikke lyst på alt godteri med en gang, og det tar ganske lang tid å spise det, så jeg har jo godteri i evigheten her. Så det er jo en grunn til at jeg måtte kjøre en giveaway som jeg driver og gjør nå i jula. Men akkurat ostepoppen er helt ok, for jeg er av den syke typen som faktisk liker når ostepoppen er sånn seig. Og jeg synes den skal være seig, så jeg pleier å åpne posen og liksom ha den stående sånn 2 dager før jeg spiser den. Jeg vet ikke om jeg er den eneste som gjør sånn. Kommenter hvis du også gjør det samme, så vet jeg at jeg er ikke alene, at jeg har venner. Her kommer også et trikk som ikke alltid funker. Jeg skal nemlig prøve å ha ostepoppen som er åpnet opp i posen igjen. Og det pleier å bli litt vanskelig. Jeg tror jeg skal bruke nevene faktisk. Det har hendt at jeg faktisk har hatt med meg noe sånn godteri til venner og sånn. Og så har jeg liksom bare servert det, og så har jeg vært sånn, digg med godteri. Og så kommer jeg på at jeg har jo tatt på absolutt alle. I disse koronatider, som er et uttrykk jeg hater forresten. Jeg skjønner jo at det ikke er helt koronavennlig. Å gjøre det, men vet du hva? Det får være. Hvis du skal ha godteri, så får du tåle det. Og der var posen jammen meg full igjen. Da skal den få stå her og godgjøres. Jeg tror jammen jeg skal bare sette den i hylla hele jula. Fordi, som sagt, jeg er en fan av seig ostepopp. Og du kan ikke mobbe meg for det. Men jeg er nok nødt til å vaske fingrene. Ok, klokka er 14:15. Ja, 15:50 nå faktisk. Jeg er offisielt ferdig. Å åpne alt godteri jeg skulle gjøre før jeg dro på juleferie. Jeg hadde et lite uheld med jungelvrål. Ja, dere kommer til å se det hvis dere ser TikTok-en. Men ja, det er i hvert fall mye godteri som venter på meg til jeg kommer tilbake. Og det er jo alltid en koselig ting. Ikke? Så neste jeg må tenke på er jo hvordan jeg skal få med hele setupet mitt. Ja, basically alt sammen i bagasjen og hjem til Nord-Norge. Men før jeg kan begynne å pakke, så tror jeg jeg skal gjøre klart noen pappeske, eller noe sånt, så jeg kan ha en del ting i. Så da må vi ned i boden. Ja, ikke sant? Her spøker det jo ikke klokka 14:30 på natta. Det er ingenting creepy med å gå hit. Det er jo hyggelig. Dit skal vi. Wow! Skal jo også sies at lyset, det...
Det har gått, så det får vi ikke på. Det var litt trangt her, bare. Jeg vet helt ærlig ikke om dette er boksen til min monitor, eller om den er designet for noe annet. Jeg tar den med opp uansett, så får vi se. Jeg tror den baggen her, den var veldig tung, så det er noe i den. Hva om vi tar en god gammeldags unboxing? Ja da. 3, 2, 1. Wow. Pass. P4, kontrakt. Å, gamle laderen til Trude. Altså, det står Trude på den, men det er min av en gang. Jeg har ikke peiling på hvem Trude er. Folkens! En Nerf-pistol! Er den ikke ladd? Oi, jo, den har. Ikke prøv deg på noe tøys, kamerat, eller så. Eller så får du en på... Oi, den gikk rett tilbake og traff meg. Det var jo... Jeg finner alltid en måte å bli liksom distrahert på. Om ikke det er vlogging, så er det noe annet. Jeg har jo egentlig ganske dårlig tid. Jeg har ikke så mye tid til å sove på. Det er jo bra. Vi har Nerf. På denne dataen, så tror jeg faktisk jeg har min gamle Minecraft-verden. Smash like hvis du vil se meg gå gjennom min aller første Minecraft-verden. Hvis jeg får den til å funke, da. Selvfølgelig. Se der! Jeg har lagt ut mine to collie. Og da skal jeg egentlig bare begynne å rive ned setupet mitt. Jeg har puttet en handduk her, masse klær, og bokstrader trenger vi ikke å se, ikke sant? Kult, masse klær. Også en god del klær, i tillegg til de to monitorene mine under her. Så skal jeg prøve å lukke igjen denne baggen. Jeg har ikke liksom overfylt den, men samtidig så må jeg fylle den sånn at jeg ikke driver å rasle inn her. Så det er liksom vanskelig balanse. La oss prøve å velte den over. Åh, fytti grisen! Ja, den er tung. Den tror jeg er hakket tyngre enn 20 kilo. Ok, bag 1 av 2 er ferdig. Akkurat nå passer det jo bra å komme på at den baggen her som jeg har igjen nå, der er det jo ikke plass til noen PC-boks. Det jeg lurer på nå er rett og slett om den ene baggen som jeg har blir litt for liten til å faktisk få PC-en min. Så jeg vurderer å ta med meg PC-en i håndbagasjen. Kan jeg bare gå rundt med den sånn? Jeg kan jo det. Jeg skal finne ut litt hvordan jeg gjør ting, og så kommer jeg tilbake snart, før jeg drar i hvert fall. Ok, så klokka er 6. Jeg har kommet i mål. Jeg har til og med vasket, eller tørket støv, eller hva det heter. Så nå er det litt hyggelig å komme hjem til jul. Sikkert litt ekkelt å høre på at jeg tanker av munnen. Jeg skal spytte det ut. Vi ligger basically ganske godt an. Jeg kan jo vise litt. Håndbagasje, der er PC-en min, så jeg må være litt forsiktig. Her har vi alt av setup, litt julegaver. Altså, det er mikrofonarm, det er lydkort, det er alt mulig av ledninger oppi her. Så der har vi det. Vi har hardware. Denne skal også med, det er den siste jeg har glemt. Mac-en min skal med. Ellers, ja, jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde det. Jeg pakket inn godteriet mitt i plastposer. Er det en rar ting å gjøre? Jeg har behøvet å gjøre det. Det kommer til å være der til jeg kommer hjem etter jul. Så det blir hyggelig for meg å komme inn på rommet mitt. Endelig, bortsett fra... ja. Men, vi er ferdige å pakke. Det er det viktigste. Og det føles ganske digg, for å si det mildt, å endelig være ferdig. Men, vi har fortsatt litt igjen. Nemlig reisen. Bare slapp av. Mange er stresset med det, men helt ærlig. Synes ikke det er noe problem. Nå har jeg jo pakket ferdig alt, ikke sant? Baggen ligger jo her. Så da kan egentlig du bare chille der i mellomtiden. Og så ses vi da. Sånn. Det trenger ikke å være så mye verre enn det, egentlig. Da er vi egentlig klar for å runde av. Det digger jo at når du reiser på den måten, så er liksom setupet ditt ordnet og sånne ting. Og alt er egentlig klart. Eierne, som dere kanskje har skjønt. Det jeg også har sett her, er at jeg har en del sånne gamle ting som jeg har skrevet på skolen. Egentlig masse gammel nostalgi, egentlig, som ligger og flyter i skuffer og skap her. Så hvis du har lyst til å se en video der jeg finn ting fra barndommen som jeg har laget, eller skrevet, eller gjort. Lik denne videoen, og kanskje legge inn en kommentar. Rett og slett bare si fra. Det tror jeg kunne vært ganske gøy, og jeg tror kanskje dere kunne likt det også. Så, med det så sier jeg at denne videoen er ferdig. Håper du har likt videoen. Jeg skal sove nå. Takk for maten.